I dag skal vi begynne på kapittel 2, men før vi begynner på kapittel 2, så var det en liten orientering. At jeg kunne tenkt meg å vise dere en video som oppsummerer litt av statistikken som vi så på delvis da, i kapittel 1. Og hvis vi går inn og ser på Himmel X og på beskrivelsen der, så ser vi at det står følgende ting da på introduksjonen i statistikk, nemlig at statistikk er vitenskapen å trekke konklusjoner fra talldata. Så hvis vi har en stor mengde med talldata og skal presentere det, så er det å trekke konklusjoner og hva det betyr i det praktiske liv utifra de tallene som ligger i data. Og nå skal jeg vise det, og ofte så bruker vi å visualisere tallene, for hvis det bare ligger i en tabell, så er det vanskelig å forstå, men hvis du derimot plotter det og visualiserer det, så kan det ofte være en del enklere å forstå. Nå skal jeg vise dere en 4-minutters video av en kjent statistiker, som heter Hans Røsling, som viser nettopp det her med visualisering av en hel haug med talldata. Og det en Hans Røsling gjør, Hans, lurer på om det sånn eller ø, det ikke sikker på. Han er svensk. Han er svensk, det heter rett. Ok, så det to tødler over, ja. Ok, greit. Og han plotter en graf, og det som jeg sa til dere i matta, når dere har en graf, det dere må få kontroll over, før dere helt tatt gjør noe som helst, og det er nesten uten unntak, det er å forstå hva det er som er på aksen. Og det han har på aksen her, er det han kaller inntekt, altså income. Her har han inntekter, og hvis du har her årsinntekter, $400 her, og så har du $4,000 her, og så har du $40,000 i året. Så han ser på hele verden faktisk, og jeg tror det er 200 land han ser på. Og så hvis du har her, så har du forventet levetid, altså hvor lenge et menneske lever, altså hvor gammel du blir. Og da er det 25 her, 50 og 75. Ja, det er jo folk som blir 100 her da, så vi burde jo kanskje gå hit opp. Men for å forstå tall, og for å presentere og forstå grafer, det blir helt avgjørende for å forstå dette her, er å starte med å erkjenne hva som er på aksa. Så det er klart at jo lenger ut hit vi går, jo større gjennomsnittlig årsinntekt har vi, altså det årsinntekt vi snakker om her, i dollar, tror jeg det. Så hvis du er her, så er du rik, og hvis du er her, så er du fattig. Veldig forenklet sagt. Og det er det jeg sier også med tolkning, og det å forstå tall og forstå hva uttrykket eller tallet betyr i virkelig liv, så kan det litt forenklet sagt si at hvis du er for eksempel her nede, da har du liten årsinntekt, og du dør når du er 25 år. Altså du er litt forenklet sagt, du er syk og fattig. For sånn var det jo for 200 år siden, veldig mye, at du hadde, i dag har vi vel en forventet levealder på 75 år, og for 200 år siden så var det kanskje 30. Ok, men hvis vi er her oppe et sted, da har vi jo 40 000 i årsinntekt, og du lever til du er 80 år, la oss si. Så her er du frisk, og fattig, litt forenklet sagt. Og så har vi selvfølgelig noe midt imellom. Ja, helt rett. Helt rett, rik. Som vi sa til dere i matteklassen i fjor, at av og til så gjør det feil med vilje, og av og til så gjør det ikke. Og jeg tror dere har etter hvert noe sett når det gjør det med vilje, og når det ikke gjør det. Så her gjør det ikke med vilje, her bare tenkte ikke klart. Men her er du rik og frisk. Og her er du syk og fattig, litt forenklet sagt.
og så har vi noe midt imellom. Ok, så da tror jeg bare tar og snurrer til. Gjør det sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Skal vi se. Bare får til tavlelys her. Sånn, og så... Converging world, and I see a clear trend into the future with aid
knowledge and peace, it's fully possible that everyone can make it to the healthy, wealthy corner. Well, what you just seen in the last few minutes is a story of 200 countries shown over 200 years and beyond. It involved plotting of 120,000 numbers. Pretty neat, huh? Det vi så i den videoen der, det var hvordan vi kan presentere data. Jeg mener å huske at den sa at den hadde 120,000 data som den der animasjonen der bygger seg sin statistikk på. Han hadde 200 land som han har sett på og plottet income og levetid for. Og det var på en tidsperspektiv over 200 år. Fra 1810, tror jeg da, og frem til 2009. Så hvis vi bare fått en CD med de 120,000 tallene, vær så god, forstå den der, så er det mye som må gjøres for å forstå tallene. Og det er det der blant annet statistikk kommer inn i bildet. Og vi så jo også det raset vi hadde i Første verdenskrig, for da var det mange som døde. Og da så vi at det gjorde utslag også på en sånn visualisering som dette her, Første verdenskrig. Så det her, den videoen her avslutter kapittel 1, som har litt med observasjoner å gjøre. Og vi introduserte også forventning. Og her var det forventet levetid. Levetid bare om du vil. Og så hadde vi disse rundingene her. Og innebygd her så ligger det jo også en del varians og standardavvik, altså usikkerhet. Så her ligger det de tre hovedstørrelsene vi lærte om. Forventning, altså lokaliseringsmål. Det ligger variasjon, altså spredningsmål. Og ikke minst korrelasjon. Altså, er det en sammenheng mellom inntekt og forventet levetid? Ja, det er det. Og det er kanskje vi så at det i hvert fall, hvis vi er litt generøse da, at det begynte å ligne på en linje etter hvert. Vi så den pila her. Slik at det begynner å nærme seg linje. Men det er ikke helt linjær korrelasjon. Det er et ganske komplisert bilde dette her. Så linjær korrelasjon, altså rett linjekorrelasjon som vi har lært om, Det ligner litt, men vi er ikke helt der. Så da kan vi regne ut for eksempel RXY og se i hvor stor grad, eller i hvor liten grad, det er sammenhengen mellom inntekt og levetid. Ofte er det sånn, slik jeg har forstått det, at hvis du har høy utdannelse og høy inntekt, så tar folk også veldig vare på seg selv og helsa si, slik at det er en sammenheng mellom inntekt og levetid. Man tror, derfor kan vi adressere spørsmålet, er det noe korrelasjon, linjær sådan, mellom inntekt og levetid? Det er et spørsmål vi kan adressere, og vi har nå definert den størrelsen som vi kan regne på det her. Greit. Kapittel 2, sannsynlighetsregning. Da kan vi slå opp på side 58 i kompendiet. Sannsynlighetsregning, side 58. Og det dreier seg om utfallsrom. 2-1. Utfallsrom. Det vi jo så på i kapittel 1, det dreide seg om observasjoner. Og her, nå skal vi gå over til sannsynligheter. Regne ut for hva er sannsynligheter for at ting skjer, og med ting som mener da hendelse, og det skal vi definere etterpå. Eller vi skal bruke ordet begivenhet da, men en del også bruker begrepet hendelse. Så hvis vi ser det da på side 58, så definerer vi der utfallsrom, og det kan utfallsrom, det er altså mengden av alle enkeltutfall. Og vi skal gi noen visualiseringer på det i neste
underkapitel, for det er enklere å forstå når jeg lager såkalte Venn-diagram. Men det som er hovedpoenget her med utfallsrom nå i første omgang, er det at det er bare mengden av alle mulige enkeltutfall. Og da kan vi spørre spørsmålet, hva er antall utfall når vi har en mynt og krone? Jo, det er to. Så da har vi to utfall, og så ofte skriver vi det sånn at hele verdensbildet, den omega her, det kan dere skrive her hvis dere vil. Jeg er ikke sikker på om dere har sett det uttrykket der før, annet i forbindelse med klokka. Men det uttrykket der er omega. Og det er den siste bokstaven i det greske alfabetet, og det er store omega, den ser sånn ut. For spesielt interesserte så kan jeg nevne det at en sånn en som ligner på en dobbelt V, det er lille omega i det greske alfabetet, men det skal ikke vi bry oss om. Men det kan være greit å huske på at dette her er, kalles omega, og det er et standardsymbol vi bruker for hele utfallsrommet. Litt forenklet sagt, hvis dere vil, så kan dere skrive på en pil sånn som dette der. Omega betyr hele verden. Hele verden i den situasjonen vi ser på. Og hvis vi da ser på neste eksempel, som er på side, også på side 58, som har med terningkast å gjøre. Og da forstår vi det at et terningkast, så er dette der hele verden. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er hele verden der, hele utfallsrommet. Alle mulige utfall. Og så et kanskje litt sært eksempel, men det illustrerer et viktig poeng med myntkast. La oss si det at vi skal finne ut hvor mange ganger må vi kaste en mynt for å for eksempel få krone. Og i prinsippet, så det trenger sikkert ikke mer enn 2-3 stykker, så får vi krone ganske fort. Men i prinsippet så kunne vi fått mynt, så å si hele tiden. Så i prinsippet, selv om det i praksis ikke skjer da, så trenger vi kanskje 1000, 10.000 forsøk, eller uendelig antall forsøk, før vi til slutt får en krone. Det skjer ikke i praksis selvfølgelig, men i prinsippet så er det bare prikk her. Og hva er det som skiller dette utfallsrommet fra de to foregående? Hvor stort er utfallsrommet her i forhold til de andre? Det første var krona mynt, bare to utfall, da hadde vi to element. Terningkastet, så hadde vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, da hadde vi 6 utfall. Og hvor mange mulige utfall har vi her? Men her er det antall ganger vi må kaste mynten vår for å få krone. Det er uendelig, ja. Så det er den store forskjellen her på dette utfallsrommet, der vi har bare prikk. Det betyr at det her kan i prinsipp, selv om du ikke gjør det i praksis, gå til uendelig. Så det vi kan skrive som en pil her på side 59, hvis dere vil, så skriver dere bare en pil på omegaen, uendelig. Utfallsrom. Skriv det sånn, og så er pil ned på noe omega. Uendelig utfallsrom. Veldig forenklet sagt i en fotballkamp, så kan vi si at utfallsrommet er resultatet, og da får vi et par, altså en hendelse, eller en event, som det heter på engelsk. Det består av et par av tall. For det er jo antall mål som skåres både hjemme og bortelaget, så det kan være 0-0, 0-1, 1-0, 0-2, 1-1, 2-1, prikk.
Og det kan i prinsippet være uendelig uendelig, selv om det i praksis ikke går selvfølgelig. Siste eksempel. Det er kortstokk. Og vi trekker bare et tilfeldig kort fra kortstokken, det er 52 utfall. Så går vi over på side 60 på sannsynligheten. Og når vi gjør det, 2-2, sannsynligheten, så skal vi se på et stokastisk forsøk, og et stokastisk forsøk, det er et forsøk der vi ikke veier utfallet. At det er visse sannsynligheter for ting skjer. Og jeg vil se igjen på, for eksempel en tegnestift, det var egentlig ikke så godt forslag, da. Men la oss si da at vi har, det kan være kroner eller mynt, eller la oss si at en tegnestift da kan ha, tegnestiften kan være opp eller ned. Det er egentlig ikke et helt godt eksempel, så jeg kan ta og endre det til neste år. Man må si at en tegnestift som vi, den har utfallsrommet, og så skriver vi sånne krøllparenteser. Utfall 1, utfall 2. Så la oss bare si da for enkelhets skyld at tegnestiften kan være opp eller ned. Og så nå kommer det viktige, det er n, og sier at vi gjør n antall forsøk, for eksempel 10 forsøk. Det er altså totalt antall forsøk, og vi bruker altså det hashtagnet der for antall, for oss bare litt skriving og være litt kompakt. Så la oss si det at n1 bruker litt annerledes notasjon enn det jeg gjør i kompendiet, for at de synes de har litt overkill-notasjon i kompendiet. Så kan dere se hva dere synes om det. N1 er antall ganger av de 10, da, for eksempel, som er opp, og N2 er like antall ganger ned. Det betyr at utfall 1 er opp, og utfall 2 er ned. Nå skal jeg definere det jeg kaller relativ frekvens. Og det er et begrep jeg er nødt til å ha for at jeg i neste omgang skal definere det vi egentlig vil, sannsynlighet. Se på det vi gjorde i går. I går så definerte vi spredning som var SX i andre av observasjoner. Og så kom vi frem til det, den situasjonen at nei, varians, det har litt vanskelig tolkning i det virkelige liv, i hvert fall på en direkte måte. Det har en indirekte tolkning, men litt vanskeligere på en direkte måte. For eksempel om vi regner ut spredninger i den vekta på de 12 skoleungene, så fikk den ene kilo i andre. Og da sier de, ja, det er litt vanskelig å tolke, det er litt vanskelig å tolke på en direkte måte. Derfor så introduserte vi det vi kalte bare SX, som er standardavviket. Det gjorde vi etterpå, som var bare kvadratrot av variansen. Og da sa vi at denne var lett å tolke. Det forstod vi hva det var, for det var veldig enkelt mål på hvor stor spredning det er mellom vekta på de skoleungene, eller hvor stor spredning det er på høyden deres i klasserommet. Så vi måtte gå gjennom og definere den der litt rare størrelsen der, som var litt vanskelig å tolke, før vi neste omgang introduserte standardavvik som vi har litt mer direkte tolkningsforhold til. Og litt sånn er det her, vi må gå nå gjennom begrepet relativ frekvens og definere det, før vi i neste omgang definerer sannsynlighet, som er det vi egentlig vil. Men vi må ta det mellom steget. Og det jeg kaller relativ frekvens, det er F for frequency, og så hvis jeg kaller bare en R her, bare for
bare for å si, integrere at det her er en relativ frekvens, så kan jeg for eksempel definere det som funksjon av utfall 1, det er antall enere av det totale antallet. Jeg vil fylle inn litt her, men la oss ta på et eksempel først, for det blir veldig fort teori i dette her. La oss se på et eksempel. La oss se at vi har tegnestiftkast. Og så gjør vi 10 kast. Så det er, vi gjør et eksperiment, og vi gjør 10 stykker. Og så blir utfallet, resultat, eller utfallet om du vil, det er da at antall opp blir 4, og antall ned da blir 6. Og hva er, så regner vi ut av relativ frekvens. Altså, relativ frekvens for, skal vi se, det der er ned, og det her er opp. Relativ frekvens for opp blir da antall opp delt på det totale antallet, som selvfølgelig blir 4 delt på 10, som blir 0,4. Den var relativt enkel. Man legger merke til en del tilsynelatende trivielle ting som er helt åpenbart nå, men etter hvert som vi kommer utover i kurset så glemmer dere det litt. Men det er det hele bygges på. 4 pluss 6. Det er klart at denne pluss denne, det må summeres opp til å bli hvilken størrelse? Det må bli 10. Fordi at antall, vi gjør totalt 10 forsøk, og av de 10 så er det 4 som blir opp og 6 som blir ned. Slik at antall forsøk her nå, det er sånn at n er lik n1 pluss n2. Sånn må det bare være. Right? For at vi gjør jo totalt 10 forsøk, og av de 10 forsøkene så er det 4 opp og 6 ned. Så ekstremtilfallet da, som også kan skje selvfølgelig, selv om sannsynligheten for det er liten, er det at alle 10 blir opp. Vi gjør 10 forsøk, og jammen med var det ikke sånn at alle 10 blir opp. Det går jo an. Det betyr at den er 10, og hva må den være da? 0. Så det vi kan si her, på den her, er det at hvor 0 er mindre enn lik n1, er mindre enn lik n. Altså den antall enere må ligge mellom 0 og 10. For du kan ikke ta flere opputfall enn det du faktisk gjør forsøk. Men hva kan vi si da om relativfrekvensen? Aller først, kan relativfrekvensen være negativ? Nei, det kan det ikke være. Det er ikke meningen å snakke om negativt antall forsøk. Så det er bare å glemme. Det er det første. Er det noen andre begrensninger enn her har? Kan ikke være over 1, nei. Det er helt rett. Altså om vi ligger mellom 0 og 1. Så det betyr det trivielle punkt her, det impliserer at 0 er mindre enn lik relativ frekvens, er mindre enn lik 1. Relativ frekvens er nødt til å ligge mellom 0 og 1. Hvis relativ frekvensen til opp er lik 0, hva betyr det i det virkelige liv? At hvis vi har gjort et forsøk på 10 tegnestifter, så, og relativ frekvensen for opp er 0, hva betyr det i det virkelige liv? Ja, men vi har ikke introdusert sannsynlighet enda. Så vi kan ikke snakke om sannsynlighet enda, for så langt har vi ikke kommet, men det skal vi komme til neste steg, det er rett. Men la meg gjenta spørsmålet. Vi gjør 10 forsøk, og la oss si det at vårt forsøk
gjør at relativfrekvensen er null, for det går jo an her. Det er et ekstremt tilfelle, men det går an i teorien i hvert fall, og kanskje i praksis her. Hva betyr det i virkelig liv at relativfrekvensen får opp er lik null? En gang til. Det inntraff aldri. Det betyr at ingen av de ti gir opp. Det betyr at det forsøket... Skal vi se nå om vi har litt tavleplass. Det er ikke sikkert de har. Vi får ta vekk en Hans Røsling. Det som kunne ha skjedd, men det var et ekstremtilfelle, da. Det som kunne ha skjedd når vi har gjort ti forsøk, det er at det er null opp, og alle de andre var ned. Altså vi fikk ti nedpekende forsøk på rappen. Ned, ti ganger. Så hva er for dette forsøket da? Hva er relativfrekvensen for å få opp? Det er null. Og hva er relativfrekvensen for å få ned? Det er en. Så det er ekstremtilfelle. Men la oss se tilbake på et litt mer normalt tilfelle. Da. 10 forsøk, og det er 4 av dem blir opp, og 6 blir ned. Det betyr at relativfrekvensen for opp er 0,4. Men da kommer spørsmålet. Hvis du har en tegnestift, og så bare kaster jeg den på bordet, hva er sannsynligheten for at det blir opp? Nå snakker vi om sannsynlighet, for nå skal vi begynne å gå over dit. Hva er sannsynligheten for at det går opp? 50-50. Det er 50-50, ja. Det er helt rett. Så det er 50 sannsynlighet for opp, og 50 sannsynlighet for ned. 50-50. Og da spør jeg spørsmålet. Hvorfor er ikke dette her 0,5? For det er helt rett som du sier, det er 50-50. Og hvorfor i all verden er ikke dette her da 0,5? Fordi at det ikke er gjort nok forsøk, nei. Det kan du si. La oss gjøre ett forsøk til. Skal vi se om vi kan viske ut litt til. La oss gjøre ett forsøk til. Men det samme forsøket, bare at vi gjør det ikke 10 ganger. Vi gjør det n lik 1000 ganger. Og så antar vi da at antall opp, som er n1, la oss si at det blir 491. Og da blir antallet ned, det blir da 509. La oss si at dette er et forsøk. Da gjør vi 1000 forsøk med tegnestiften, eller 1000 forsøk med en krone om du vil, og krone og mynt. Så da spør jeg spørsmålet. Hva er relativfrekvensen for utfall 1 som er opp da? Det er N1 del på N. Legg merke til en ting. Jeg smeller ikke opp tallene. Jeg skriver opp formelen først. Hva skal stå der nå i brøken? Hvilke tall skal stå oppe, og hvilke tall skal stå nede? .491 på 1000, ja. Og det tar vi i hodet. Og vi har så gode matteresultater i klassen her at det har vi i hodet. 4,91. To strek foran og to strek bak. Hvilket av disse to tallene her er nærmest en halv? 1000-forsøket eller 10-forsøket? Ja, det er 1000. Dette er nærmest en halv. Så vi begynner å nærme oss 50-50-forslaget ditt, men vi er der ikke enda. Hva tror dere hvis vi har gjort, ikke 10.000 kanskje, men 1 000 000 forsøk? Hvilke av disse her tre tror dere da hadde vært nærmest en halv? Hvis vi har gjort 1 000 000 forsøk i stedet for bare 1000. Hvilket av 10.000 og 1 000 000 hadde vært nærmest en halv, tror dere?
en million. Hvis dere hadde vært lærer, hva har dere ville sagt poenget mitt var nå? Hvor er det jeg vil han med det her? Og da kan jeg spørre spørsmålet, vi skal definere sannsynlighet. Og jeg spurte jo, hvorfor i verden er ikke dette her en halv? For det er helt riktig som du sier, sannsynligheten er en halv. Det er helt rett. Men dette er relativ frekvens, og det er ikke en halv. Så hva er det jeg vil han her? Hva er poenget mitt? Jo mer forsøk vi gjør, jo mer presis blir resultatet. Med andre ord, hvis vi gjør uendelig antall forsøk, og gjør flere og flere forsøk, hva vil det her gå nærmere og nærmere mot? Hvilke tall vil det her gå nærmere og nærmere imot i den grensa når vi gjør uendelig antall forsøk? Det går nærmere og nærmere når det er 0,5, ja. Når, her nå, n går mot uendelig, når det totale antall forsøk går mot uendelig. Så når dere sier flip a coin, så er det 50-50. Hva er det betyr? Jo, det betyr at dersom vi gjør uendelig mange forsøk, og bare da, så vil halvparten av dem være mynt og halvparten være krone i den grensa når vi gjør uendelig antall forsøk. Men dersom vi gjør et endelig antall forsøk, for eksempel 10, det er slettes ikke sikkert vi kommer på en halv da. Det er slettes ikke sikkert. Så med sannsynlighet, det er en sammenheng mellom relativ frekvens og sannsynlighet. Og hva er sammenhengen, slik dere ser det? Nå skal vi definere sannsynlighet på en presis måte. Hva er sammenhengen? Bare si det med ord, og så skal vi formulere litt teknisk etterpå. Ut fra det vi sa nå, hva er sannsynlighet, og hva er sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet? Hva er sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet? Definisjon. Sannsynlighet. Nå skal vi definere sannsynlighet. Men hvis det som står i kompendiet er litt sånn teknisk, og det skal vi skrive ned, men utifra den diskusjonen vi hadde nå, og si det bare veldig på en sånn hverdagslig måte. Hva er sannsynlighet, og hva er sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet? Det er helt riktig som du sier at sannsynligheten for å flippe coin blir jo 50-50. Men dette her er ikke 0,5. Men hvis vi gjør flere og flere forsøk, så kommer vi nærmere og nærmere. Med andre ord, en sannsynlighet P for et utfall U1, for eksempel mynt, det er lik den relativ frekvensen i den grensa når vi gjør uendelig antall forsøk. Så når du sier at det er 50-50, så sier du egentlig mellom linjene at dersom vi gjør uendelig antall forsøk, da og bare da er det 50-50. Men om vi gjør et endelig antall, så kan vi få alt mulig rart. Også 50-50 kan selvfølgelig inntreffe. Men med sannsynlighet så mener vi den grenseverdien som heter lim når n går mot uendelig av relativfrekvensen u igjen, sånn som dette.
Og lim står for limit. Jeg også vet hva limit er for noe. Det er engelsk ord og står for. Jeg også vet det. Limit. Beyond any limits. Grense, ja. Men dette var fryktelig teknisk. La meg skrive hva det her betyr i det virkelige liv. Sannsynlighet, det i den relative frekvensen når vi gjør uendelig antall forsøk. Altså, skriv P, eller sånn som det her, sannsynlighet, altså en halv matematisk. Altså sannsynlighet. Sannsynlighet, det er lik relativ frekvensen når vi gjør uendelig antall forsøk. Når vi gjør uendelig antall forsøk. Dere vet at dette er uendelig. Et liggende åttetall er uendelig. Og hashtagene, som sagt, det bruker vi for antall. Sannsynlighet, det er lik relativ frekvens når vi gjør uendelig antall forsøk. Eller kanskje enda enklere, det er relativt frekvens i det lange løp, og med det lange løp så mener vi da uendelig. Det er sannsynlighet. Så bare en liten ting som vi kan skrive opp her. Når det gjelder egenskaper T, sannsynlighet. Vi sa jo det at av 10 forsøk så er det 4 av opp og 6 ned. Og det må jo være sånn at 4 pluss 6 legger sammen til 10 selvfølgelig, for vi gjør bare 10 forsøk. Og i tillegg til det så er jo det største tallet, 10 altså, alltid nederst. Det betyr at relativ frekvens, den må alltid ligge mellom 0 og 1. Men det her betyr, egenskaper, nå er jeg på side 61, skaper til sannsynlighet, side 61. Utifra det enkle eksempelet her, så skjønner vi at relativ frekvens, eller sannsynlighet, for det er nesten det samme tingen, altså hvis den er mindre enn 1, eller ligger mellom 0 og 1, så må også den gjøre det. Ikke sant? Fordi at det her er jo bare venstre side, ikke høyre side. Venstre side.